Det er 2-0 mot Anja Bjørnar, og du skårer det siste målet der. Du kan jo fortelle litt hva som går gjennom hodet ditt før du skyter. Ja, som jeg sa til de andre, så er jeg veldig dårlig på å huske hvem jeg får ballen fra. Men jeg får den i mellomrom og har mye plass og vender opp. Og så er det egentlig ingen som kommer på meg, og da tenker jeg at jeg skal skyte. Og så treffer jeg bra, da. Utagbart. Si ja, utagbart for keeper sin. Og så går den i mål, og det var deilig å se. Det var veldig godt for laget. Det var i det 88. minutt, så det var deilig å få ro da. Det var deilig å score mål. Det er det spisser skal gjøre. Man kan fortelle litt om kampen sånn utenom det. Ja, i første omgang så føler jeg egentlig at vi har ganske god kontroll. Vi har noen sjanser der som vi kanskje bør score på. Og så føler jeg kanskje at Arne Bjørnar kommer litt mer med i kampen utover andre omgang. Men jeg føler egentlig at vi har grei kontroll gjennom hele kampen og vinner fortjent. Det er bra. Vi satser, vi går videre herfra. 3 poeng. Takk.